Ja, tusen takk for invitasjonen. Altså, det heter Oslo Universitetssykehus, Rikshospitalet og Ullevål, bare så det sagt. Jeg har fått beskjed om å snakke om metoder, og ikke så mye om dette, om det skal være for alle, det vil si egentlig alderskriteriet i prinsipp. Men jeg skal snakke først om metoden slik det er i dag, og prøve å skille mellom det som er en screeningmetode og en diagnostisk metode. Det er veldig viktig å se forskjellen på det. Og man kommer ikke utenom at Downs syndrom trisomi 21 blir en slags modell i forhold til dette her. Det nye er jo da det som kalles non-invasiv prenatal test, eller fritt fetalt DNA i mors blod. Det skal jeg snakke litt om, og prøve å si noe om veien videre, hvilke scenarier er vi kan tenke oss her. Screening til venstre, non-invasiv, altså vi stikker ingen nåler inn i hvert fall ikke fostre, eller morkaken, eller fostervann, eller hva det nå måtte være. Men maternell alder er i så måte en screening. Altså vi screener de som har høyest risiko. Og når det gjelder da trisomi 21, Downs syndrom, så er det en god metode på en måte. Fordi risikoen øker med alder. I Norge har vi da satt 38 år som grense, 0,8% sannsynlighet for at det skal foreligge Downs syndrom hos fostre. Andre metoder er jo da ultralyd, tidlig ultralyd, en helt spesiell tidlig ultralyd. Ikke bare en ultralyd tidlig i svangerskapet, men en helt spesifikk type tidlig ultralyd som er gjort på et bestemt tidspunkt i svangerskapet. Og eventuelt pluss minus en blodprøve av mor, hvor vi måler noen spesielle hormoner, det som kalles dobbelttest. Kombinert kalles dette altså KUB, kombinert ultralyd og blodprøve. Til høyre har vi da de invasive diagnostiske metodene, og i praksis vil det si fostervannsprøver og morkakeprøver. Og så her litt generelt om hva som er en screening-metode kontra en diagnostisk test. Til venstre, altså her skal vi prøve å diagnostisere de røde smilefjesene og skille de fra de lyseblå smilefjesene, og vi har da først en screening-test. I vårt tilfelle er det metodene som står øverst der. Og så fanger vi opp flest røde smilefjes, men det ramler også over noen lyseblå. Og ut fra dette kan vi si noe om sensitivitet og spesifisitet, altså hvor mange rød smilefjes fanger vi her opp blant de totale antall rød smilefjes, og spesifisitet, hvor mange blå smilefjes blir igjen når vi har gjort denne testen. Men vel så viktig er den positivt prediktive verdien av de vi har testet som mulig syke, hvor mange av de er virkelig syke. Altså hvor mange i den midtre kolonnen der, hvor mange rød smilefjes er det blant det totale antall smilefjes. Det er 25% i det tilfellet her. Mens sensitiviteten og spesifisiteten er høyere. Så tidlig ultralyd, det vi er på jakt etter, er den væskeansamlingen som er bak i fosterets nakkeregion. Og jo større den diameteren er, jo større risiko er det for at fosteret har en kromosomsykdom. Trisomi 21, 18 eller 13 er det vi kan stort sett forholde oss til. Og det er vist av de røde søylene som er bakerst der. Jo større den diameteren er, jo større er risikoen. Men det er ikke bare kromosomsykdommer eller trisomier som er forbundet med den forøkte væskemengden. Det er også for eksempel hjertefeil hos fosteret. Jo større diameter, jo større risiko for hjertefeil hos fosteret. Og det er også andre tilstander. Den burgunder midtre søylen, den viser totalrisikoen for andre tilstander enn kromosomsykdom, men da er også den blå søylen med hjertefeil inkludert. Så det er ikke altså bare kromosomsykdom vi snakker om når vi snakker om tidlig ultralyd. Så denne dobbelttesten, det vi da undersøker, og det skal gjøres på et bestemt tidspunkt i svangerskapet, ja, det gjelder også da tidlig ultralyd, den skal gjøres mellom uke 11 og mellom uke 14. Vi har litt større slingringsmonn når det gjelder dobbelttesten, men vi ser altså etter om det er noen endringer av helt spesifikke kromosomer, eller hormoner i mors blod. De vil altså endre seg hvis hun har et foster med en kromosomsykdom.
Og dette kan altså da benyttes sammen med tidlig ultralyd, som jeg har sagt, til denne KUB-testen, og samlet har det en sensitivitet på ca. 90%, litt avhengig av hva man tar med. Men en dobbelttest, det kan også benyttes som en prognostisk markør for svangerskapsforgiftning og veksthemning av fosteret, riktig nok oftest kombinert med andre ting, særlig blodstrømsmålinger av mors, altså blodstrømsmålinger av arteria uterina, altså de blodkarrene som går til livmoren. Så til de diagnostiske prøvene vi har, altså fostervanns- og morkakeprøver. Og det helt essensielle her er at de har en komplikasjonsrisiko forbundet med seg. Og det vi tenker spesielt på, det er risiko for spontan abort, som ligger i størrelsesorden 0,5-1%. Det ble konkludert med i en studie, eller en litteratursammenreview da, fra 2010. Så i januar i år så kom det en meta-analyse, som viste at den risikoen sannsynligvis er lavere. Altså her fostervannsprøve 0,1%, morkakeprøve 0,2%. I den studien tok de med bare data fra 2000 og frem til i dag. Så sannsynligvis er risikoen lavere enn det vi har sagt tidligere. Men uansett tallene her, målet er å minimalisere antall inngrep for å redusere risikoen for spontan abort. Det kommer ikke utenom. Det skal vi gjøre. Det er liksom et mål. Her er tall fra Oslo Universitetssykehus fra 2003 og frem til 2013. Og det er, altså dette er også tall, da, samlet tall fra Ullevål Rikshospital, også før vi formelt ble sammenslått. Dette er tall som er tatt fra Avdeling for medisinsk genetikk, altså fra analysesiden, så det er lett å få, for det blir analysert på samme tid, på samme sted hele veien. Og dere ser at med dagens metoder så har antall invasive inngrep gått drastisk ned, nesten fra litt under 1000 til nå litt over 500. Men dere ser at det er en klar forskyvning i hvilke type prøver vi tar. Antall fostervannsprøver har gått mye mer ned, mens da morkakeprøvene har gått opp. Det har noe med at vi nå kan gjøre disse analysene på et, eller vi gjør disse inngrepene på et tidligere tidspunkt på grunn av denne tidlige ultralyden. Fostervannsprøver kan du ikke ta før etter 15 uker. Morkakeprøver kan du ta fra ca. 10,5-11 uker. Så til det som egentlig kanskje er noe av bakgrunnen for den diskusjonen som nå kommer opp. Det at vi vet at det da, eller i 1997 så viste en gruppe i Hongkong, ledet av en Lo, det er den ledende gruppen på dette området, at i mors blod så sirkulerte det fritt føtalt DNA fra fosteret, eller rettere sagt fra morkaken. Men det representerer fosterets gener. Den føtale, altså i mors blod så er det jo selvfølgelig ikke bare fritt føtalt DNA som flyter rundt, det er også selvfølgelig mors DNA som flyter rundt, men fraksjonen av føtalt DNA er relativt høyt, i hvert fall i forhold til størrelsen på organene, kan du si. Så mellom 3-20% er publisert. Og fra dette kan man altså finne fra uke 4 i svangerskapet, det er veldig tidlig. Og etter uke 10 så er det vel alle har over da 4% føtalt fraksjon av dette føtale DNA. Men det er noen forhold hos mor som vil endre denne fraksjonen. For eksempel fedme reduserer den føtale fraksjonen. Og det er om å gjøre å ha størst mulig fraksjon, da er det lettest å diagnostisere. Hele genomet er representert. Alle gener hos fosteret er representert i denne fraksjonen av fritt føtalt DNA. Og så forsvinner det raskt etter fødselen. Vi snakker faktisk om timer til noen dager, slik at mor har ikke med seg DNA fra et tidligere svangerskap. Og det er jo helt vesentlig. Hva kan vi måle med dette her? Det som er relativt ukomplisert, sånn etisk sett, og i hvert fall også rett metodologisk etter det jeg skjønner, det er for eksempel blodtypen hos fosteret, hos en resus-negativ kvinne. Hvis du hos en resus-negativ gravid kvinne finner DNA fra resus, som kommer fra et resus-positivt gen, så må jo det komme fra fosteret.
Og det har mye å si hvordan vi fostermedisinere følger opp et svangerskap. Vi vet at et resus-positivt foster hos en resus-negativ kvinne kan gi risiko for alvorlig sykdom hos fosteret. Og dette er en metode som nå er godkjent i Norge. Vi fikk brev forrige uke om at nå er dette på stell, for å si det sånn. Så kommer vi til med kjønnsbestemmelse av fosteret. Også metodologisk relativt enkelt. Hvis det hos en gravid kvinne finnes DNA fra et Y-kromosom, så må jo det komme fra fosteret. Og da er det en gutt. Og det, fra et medisinsk synspunkt, så er jo det en veldig bra metode for hvis vi snakker om kjønnsbundne sykdommer. Og så er det selvfølgelig det helt opplagte risikogreiene vi er inne i her med kjønnsseleksjon, ved at du også kan ta dette, finne eller gjøre disse målingene så tidlig i svangerskapet. Jeg tror ikke det er den diskusjonen vi på en måte har noe problem med her i Norge. Der tror jeg vi er helt enige om at det må ikke forekomme. Så er det enkeltgensykdommer, alvorlige sykdommer hos fosteret som er arvelig betinget. Det kan du finne. Spesielt er det jo enkelt hvis det er far som har sykdommen. Og hvis du da finner det hos fosteret, så må jo det komme fra fosteret. Men det går an også i helt andre tilstander. Og så kommer vi til det som kanskje er mer komplekst. Det er trisomier. Det er metodologisk litt mer komplisert, for du fanger opp altså at det er litt mer DNA fra et bestemt kromosom, som fordi det er tre kromosomer hos fosteret, så blir det litt mer DNA fra det kromosomet som flyter rundt i blodet, men det skal jo, det vannes jo ut i mors DNA fra samme kromosomtype som hun bare har to av. Så det, metodologisk er det mer tricky. For det er bare da blir det en kvantitativ, altså hvor mye er det av den DNA-mengden som er i mors blod. Ikke sant? Og så kan man gjøre helgenomsekvensering på hele fosteret. Du kan vite alt det vi kan om et foster, eller om et humant genom generelt, kan du også nå vite hos fosteret. De fire første linjene der er relativt enklere å forholde seg til, fordi du er på jakt etter noe helt spesielt. Når du kommer til helgenomsekvensering, så kan man jo lure på hva man skal bruke det til. Så kan man bruke det til farskapstesting. Og i dag, hvis vi skal gjøre farskapstesting, og der er loven ganske streng, altså vi får egentlig ikke lov, det skal ganske mye voldsomme ting til før det er aktuelt, og da må vi gjøre en invasiv test med den risikoen det innebærer. Så blir det litt snakk om trisomi 21 her. Høyrisikopopulasjon, trisomi 21. Dette er en studie fra 2011, 750 gravide cirka, med hvor over 10% hadde trisomi 21. Det var egentlig en sånn studie hvor du tok opp fra fryseboksen og så hvordan det var, ikke sant? Men poenget med dette her... Nei, ok. Altså, mange av disse studiene, de første studiene, det ble gjort på populasjoner hvor man allerede visste resultatene. Man hadde... Det var en populasjon hvor man visste at det sånn og sånn, de barna hadde trisomi 21, men man hadde blodprøver av mor i fryseren, og så tok man opp, og så sjekket man om man så det. Så dermed kunne man lage høyrisikopopulasjoner, ikke sant? Dere skjønner det? Ja. Og da snakker vi om Down-syndrom. Og vi ser her at sensitiviteten er veldig høy, 100%, altså testen tok opp alle sammen, men den tok opp også noen av de friske, der det står non-trisomy 21, altså der de har jo ikke trisomi 21, men dere ser at noen kom over den stiplete linjen som angir at mengden av DNA var over i den størrelsesorden som tilsier at det fosteret skulle ha trisomi 21. Men altså noen av de friske hadde også det. Og da får vi et problem med den positiv prediktive verdien, som ikke er 100%. Altså vi har tatt med oss noen friske inn i det, selv om vi har tatt med alle de som har trisomi 21, så har det så kommet noen som ikke har trisomi 21. Så da må man gjøre en invasiv undersøkelse for å luke ut de som ikke har trisomi 21. Dette er i en høyrisikopopulasjon. Så kommer poenget da i neste. Dette er i en lavrisikopopulasjon. 1900 gravide, 6 med Down-syndrom. Her ser dere at sensitiviteten og spesifisiteten er høy, nesten det samme, men den positive prediktive verdien er nå bare 45%. Altså for hvert foster med Down-syndrom vi har fanget opp, så har vi også fanget opp en som har helt normale kromosomer.
faktisk mer enn en per den vi har fanget opp. Og den positive prediktive verdien er altså 45% i denne studien. Men hvis vi ser til høyre da, på den kubtesten, så er den bare 4%, og det er den metoden vi bruker i dag. Altså i samme populasjon her så måtte vi ta 20 fostervannsprøver for å fange, eller for å diagnostisere en med trisomi 21. Med NIPT så holdt det med drøyt to fostervannsprøver for hver diagnose vi fanget opp. Så poenget her er at NIPT, non-invasiv prenatal test, det er en screeningmetode. Det er ikke en diagnostisk test. Og denne NIPT, det het NIPD fram til for 2 år siden, for da trodde man det var en diagnostisk test. Men det nærmer seg, men det er det ikke i dag. Så må man også huske på der jeg har skrevet OPS, det finnes også ikke-konklusive prøver. Altså, når du tar dette på en lavrisikopopulasjon, så får du opp til et par prosent hvor du ikke får noe konklusivt svar. Hva gjør du da? Ja, da kommer vi over i liksom de scenariene jeg kan tenke meg. Jeg har et par bilder på det. Til venstre er dagens norske politikk. Vi har mors alder, vi har kubtest, vi har ikke NIPT, men så har vi diagnostiske tester, og da med en økende sensitivitet jo lenger ned du kommer. Så kan man tenke seg en stand-alone-test. Nå har ikke jeg tatt stilling til mors alder som indikasjon her, men da går vi rett på NIPT. Gjør ikke noe annet, bare den blodprøven. Og så hvis du da slår ut som en positiv test, så må du gjøre en diagnostisk invasiv undersøkelse. Så kan man tenke seg det som kalles en betinget test. Da gjør man først en kubtest. Har du da en positiv test, så gjør du en NIPT. Og da reduserer du antall invasive undersøkelser drastisk. Så finnes det veldig mange varianter av akkurat den, det skal jeg ikke gå inn på. Men poenget er at du kan kombinere det med dagens metoder. Det er det jeg skal si om metoder. Så litt om organisering. I Norge så har vi en offentlig organisering av prenatal diagnostikk i dag. Uten tvil. Alternativene det er at det er en privat organisering, slik som i mange andre land, for eksempel USA. I dag så har det også sneket seg inn direct to consumer test. Altså pasienten eller den gravide tar direkte kontakt med firma og får undersøkelsen. Det er ingen fra helsevesenet som sådan imellom, uansett om det da er det offentlige eller private helsevesenet. Dette brer om seg i enkelte land. Og det er på en måte noe helt nytt i forhold til som vi har det. Og den tror jeg er en debatt vi må ta. Altså. Den er ikke enkel etter min mening. Så litt om, dette er det siste bildet jeg har. Nå fjerner jeg meg litt fra det jeg har snakket om metode. Det er veldig mange av mine kollegaer som er her. Og vi som jobber med dette her, vi jobber på en måte på høyre bilde, det der smilefjesbildet jeg hadde, på høyre side av det. Vi jobber med de som har fått en diagnose, eller som er i en høyrisikosituasjon. Og jeg må vel si jeg har lært meg det at mors autonomi, kvinnens autonomi oppi dette, er helt essensielt. Vår jobb er å veilede ikke noe som helst annet. Det er kvinnens frie valg som står oppi dette her. Og dette må selvfølgelig balanseres mot hva loven sier i forhold til foster og samfunnsforøvrig. Og dette hviler på medisinsk kunnskap og teknologi. Og medisinsk kunnskap og teknologi, det raser fremover akkurat nå, slik at denne vekten her, den har begynt å vibrere og være litt i ubalanse, og det er vel derfor vi skal ha denne diskusjonen, og jeg tror det er på høy tid at den kommer. Takk. Hjertelig takk. Det var et krasjkurs i diagnostiske metoder, og det er sånn når man hører på fagfolk at man lærer alltid noe nytt. For eksempel er det jo verdt å merke seg den store usikkerheten ved NIPD-testen, fordi i debatten er den veldig kanskje forenklet i forhold til hvor presise svar man faktisk får. Men her utvikler jo ting seg i en rasende fart, så vi vet ikke hva som ligger rundt neste hjørne.